Langs bakken der, keeper er på det. Sett tre forsøk fra Lysgård her på time finish. Ingen av dem har blinket grønt, det har vært gult hver gang. I stedet så kommer Hildre. Se om Nedre Eiker kan gå i føringen her da. Det kan de, for der sitter den første. Han nikker, han erkjenner, han er fornøyd med angrepet der, og det har han all grunn til å være. Altså, jeg er helt sikker på at det er noe han mestrer siden han bruker det så flittig, men det kan være nerver som er i sving her. Og vi er cocky, men vi har grunn til å være det. Ja. Da må det begynne å skje noe snart her, Daniel Lysgård. Her har du en skuddmulighet, velger å la den gå, og så skuddet. Det bommes, og det bommes. Hva er det som skjer? To minutter tillegg. Skal du få en utligning i denne første kampen, Lysgård, så må det skje nå med en gang. Da må du få tak i ballen her nå. Du gjør ikke det. I stedet så kommer Alexander Hildre og Mjøndalen. Skuddet er godt. Reddes. For en corner ut av det. Ja, da har du fortsatt muligheten til å gå opp i to, eller skal du bare stå ned i hjørnet her. Ja, innlegget kommer. Da tror jeg vi skal være ferdig spilt for denne første kampen. Mjøndalen med et lite overtak før returkampen, men det er jevnt her. Se da om han har klart å skjerpe inn på avslutningsteknikken i denne kampen, Lysgård. Så det at selv om han må ut og jakte skåringen, så valgte han... Oi, ja. Så bommes det i klareringen her, og da straffes jo det. Da gås det opp i 1-0 for Mjøndalen. Martin Anstad Pedersen, han gjør ingen feil. Og der ødelegger du for deg selv, Daniel Lysgård. Ja, rett og slett. Det her er jo tilfeldighetenes spill. Absolutt. Det var mye som gikk galt for han akkurat her. Skal vi se om vi får se reprisa. Vi har en blokk der. Og så spretter ballen heldig foran. Sørloth klyver over El Abdullahi som ligger og spreller på gulvet. Og skåring! Nok en gang får han rullet på siden, og så er det dette oppvippet innlegget, og headingen, den sitter! Vi har sett det gang på gang på gang, og det lykkes også for Martin Landstad Pedersen, for på bakre står Bjørn Mars Jonsen, og da står det 3-0 sammenlagt til Mjøndalen. Ja, og nettopp det her er grunnen til å ha Bjørn Mars Jonsen på bakerste stolpe. 3-0 sammenlagt, altså nå for Mjøndalen, som er veldig i rute med 5 minutter i pause. Får du noen redusering her da? Ja, det gjør du, Daniel Lysgård. Der satt den endelig. Var på tide at du fikk uttelling på et av disse skuddene dine. Og da Kongsvinger. Her kommer Mjøndalen og ser etter den og finner den. Og så plasserer han den elegant i hjørnet. Og da står det 4-1 sammenlagt. Så ser vi her at han har litt ball. Inne i en god steam nå, Daniel Lysgård. Skal du få en avslutning på mål her nå? Det får du, og den suser i krysset. Og det er kamp igjen. Kan fort bli det, hvis ikke han får noe ut av denne kampen. Dette er fint spill, og så er det plutselig 4-3 sammenlagt. Han løper og henter ballen, og nå tror jeg det begynner å bli litt nervøse tendenser hos Martin Landstad Pedersen, for nå er det ikke langt unna uavgjort her. Ja, det med god grunn. Der har du muligheten, og så er det godt forsvarsspill, og han biter seg i leppa og er irritert, og der er det over. Det ender med 3 poeng til Mjøndalen i denne første kampen.